Da skal vi starte med hjertet. Utrolig moro å se så mye folk her. Jeg trodde bare det kom så mange til orkesterkonserten i Østenstad kirken når det var jul. Men så kom jeg på at jula var jo faktisk helt til påske, så da det greit. Vi byr på en konsert I dag med veldig mye variert stoff. Det jo det som ofte kan være litt morsomt å gjøre litt sånn hummer-kanari-repertoar fra forskjellige stilarter og forskjellige land. Og vi har vært så heldige å fått med oss tre fantastiske unge solister. Vi skulle egentlig spilt dobbelt fløytekonsert, dobbeltkonsert for fløyte, som kanskje nå har fått med seg, men på grunn av sykdom så utsetter vi den til jul. Men på kort varsel så hoppet det altså inn tre suverene solister som, fra Barrat Due som kommer tilbake I andre avdelingen. Skal vi komme mer tilbake til akkurat det? Første avdelingen så blir det litt av hvert. Vi skal åpne med veldig spenstig og også variert overtyre av Johann Strauss, yngre. Og hans overtyre til operetten Sigøynebaronen. Typisk operette med en godseier som blir sammen med en sigøynepike, som viser seg å være en datter av en pasja, og så videre og så videre. Inneholder veldig mye forskjellig musikk, alt fra wienervalser til landskapsbilder, får man si, og selvfølgelig typisk sigøynemusikk. Altså, Strauss var jo inspirert av ungarske folkemusikken, og det hører man veldig godt I denne her. Så vi bare kjører I gang, her kommer Sigøynebaronen, overtyre. Jeg har klart å glemme dirigenten igjen.